Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag skal vi gjøre noe med bilen. Jeg har ikke vist dere bilen enda, men jeg kjøpte den i februar en gang. Det i hvert fall en Opel Vivaro 2015-modell, 1,6 liter biturbo. Og i dag så skal jeg sote rutene på den. Jeg har fått en trevelig fyr til å ordne det for meg, så vi skal til Soli nå for å besøke han, og så skal han sote rutene baki. Det blir altså alle rutene i varerommet. Det blir skyvedøra og bakdørene. Så de skal få 5% sot, slik at ingen kan titte inn og snike med seg hva som er i bilen. Så vi skal inn dit nå, og jeg dritspent. Det kommer til å gjøre bilen 1000 ganger fetere. Og så kan jeg vise dere bilen senere også, så let's go! Nå er kassebilen inne og får på sot, så skal vi gå rundt og titte litt imens, siden Vilde ikke er fra området. Og så kommer vi tilbake og så ser vi hvordan resultatet blir. Her har vi bilen dere. Jeg håper dere hører meg greit nå. Jeg litt usikker på grunn av at det blåser ganske mye. Men jeg kjøpte den i hvert fall hos Bertel og Sten, Lillehammer. 2015 Vivaro, andre generasjon da. 1,6 liter biturbo. Jeg hadde en Vivaro første generasjon før, likte den ikke i det hele tatt. Men nå gikk jeg for en andre generasjon. Gått 98 000 da jeg kjøpte den. Manuell, og nå har vi fått på filmen på rutene her. Så god plass baki. Perfekt med film bakpå og på siderutene. Så er det ingen som ser inn. Og her har vi rampa, 24 MX-matta, verktøyet mitt. Så det er egentlig ikke så mye mer å vise inni bilen. Annet enn skyvedøra der. Og så har vi jo inni selve bilen. Deilig med en litt av GPS, og ja, jeg kan vise dere førersida også. Så deilig at det er svart interiør. Jeg synes det er mye finere enn grått som det var på gamle bilen. Så nå ser vi har fått på sot på bakruten også. Quality Muffin og Stenbraten. Følg meg på Instagram. Yeah, follow me on Instagram. Deilig, deilig. Så, hvor er din Insta? Si det. Så sånn ser det ut baki fra denne vinkelen. Ganske plain egentlig. Forrige gang var det gitter over vinduet her, men nå er det ikke noe gitter. Så det er jo egentlig et fett, helt nakent skal inn i her, men får se om jeg gjør noe med det senere. Sånn ser dere hvordan filmen ser ut fra innsida. Du ser egentlig like godt ut, altså. Og så har vi ikke noe vindu på den siden her, men i førerrommet så ser det sånn her ut. Sånn her ser ut i kokpitten, holdt jeg på å si. Gud det. Til tross for at det er en 1,6 liter, så drar den veldig godt også. Det er jo to turboer, så han drar egentlig veldig greit. Så her har du digitalt speedometer. Veldig greit egentlig. Første generasjonen hadde jo ikke det. Og så har du da infotainment-system. Med GPS og Bluetooth selvfølgelig da. Hele pakka der. Så det er deilig. Så der har vi GPS'en. Near Armark, yeah! Deilig altså å ha det. Aircondition og autostart, autostopp. Veldig greit egentlig. Så cruisekontroll selvfølgelig måtte vi ha. Aldri hatt det før. Det er en helt ny verden altså. Så nei, jeg er meget fornøyd med bilen. Og han ser veldig, veldig fin ut. Så ikke så mye bak. Han er veldig pen inni. Manuell selvfølgelig. Eco, ikke Eco, you choose. Så jeg er meget fornøyd med bilen. Og han ble jo 10 ganger penere etter at vi fikk sota rutene. Så sånn ser den ut altså. Skikkelig facelift fra første generasjon. Meget pen altså. Jeg er skikkelig fornøyd med den hittil. Har kjørt 3000 km med den allerede. Så nei, det er en deilig bil. Deilig bil som jeg er veldig, veldig fornøyd med. Og i hvert fall etter at vi fikk sota rutene. Så takk til Eclipse Solfilm for en rå jobb. Sjekk dem ut, link nedenfor. Så det her er godtralla da.